Ja, den här lilla videosnutten visar hur man kan gå fram för att lösa uppgave 7 på det klassiska labyrint som är första kursen du ska pröva upp till. Och då står det här uppe vid sidan av Angry Bird, står uppgaven: pröv att få mig bort till den gröna inträngen med bara 3 blocker. Och då har vi fått upp en del lite mer komplicerade kommandon med här som man kan flytta över till. Vi ser att Burden sitt näbb, det pekar mot höjd. Så näbben må peka nedover hvis det ska få den till att gå i rätt rättning. För att den ska kunna få näbben rätt ned så må jag snu den mot höjd. Går man att checka underveis om snubben rätt väg, jag kan trycka till det. Så ser du att okej, nu pekar fjäsen nedover. Då är den klar till att gå nedover. Och hur många gånger må den gå nedover nu för att komma fram till grisen? Jo, 1, 2, 3, 4, 5 gånger. Så nu kan jag ju trycka gå framover och så putta det in 5 gånger. 3, där, 4, 5, och det var väl nog. Og så kan jeg nullstille og kjøre god. Her kommer han. Det gikk bra, men jeg fikk ikke opp gratulerer, fordi den var ikke utført helt riktig. Oppgaven er utført. Du kommet deg frem til grisen, men du skulle gjøre det med færre blokker. Vi ser oppgaven på nytt her. Prøv å få meg bort til den grønne inntrengen med bare 3 blokker. Og grunnen til at det skal være mulig å gjøre det, er at vi har fått ny type kommando inn her som heter jenta. Så jeg tar altså søpplet det her, i det søppeldunken. For snu mot høyre, det må jo den her børden uansett nullstille. Hvis jeg flytter den og gjentar 5 ganger inn her, da kan jeg få den til å gjøre akkurat det samme 5 ganger på rad ved å putte en kommando inn her i gjentar 5 ganger. Jeg kan også velge at den skal gjenta flere ganger enn 5 eller færre ganger enn 5 ved å skrive inn et tall. Men det vi fant ut i stedet var jo at når børden har snudd seg, så skal den gå akkurat 5 skritt fremover. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis jeg nå bare putter den og går fremover inn i jenta 5 ganger der, så har vi brukt 1, 2, 3 linjer med kode under kodeblokker, under når den kjører. Og hvis vi nå lykkes i å ta grisen, så har vi løst oppgaven så godt som det er mulig. Og så da trykker jeg kjøre. Da fikk jeg opp gratulerer, og da er oppgaven utført sånn som den vil ha den utført.